Jeg er utdannet kunsthistoriker, og jeg står i to av verdens tøffeste bransjer samtidig. Foredraget heter «Hvordan skapes sin egen strømmetjeneste». Men det er ingenting jeg mindre vil anbefale deg, faktisk, enn å skape din egen strømmetjeneste. Bli mediegründer, kanskje med det minst selv sexy stoffet på jord, i hvert fall etter dagens standard, kunstinnhold. Alene og uten investorer, uten startkapital. Men det er ikke helt usannsynlig at jeg er også verdens heldigste kunsthistoriker. Jeg har fått reist, og jeg har fått sett, og jeg har fått møtt så mange flinke folk. Og jeg har fått sett utrolig mye deilig kunst de siste 4 årene. Så det er ingenting mer jeg vil anbefale deg enn å starte din egen strømmetjeneste. Hvis jeg kan få på bena dette, så kan du også. Og i dette foredraget skal du få konkrete tips om hva jeg mener du bør gjøre, hvordan jeg mener du bør gjøre det, og hvorfor jeg mener du bør gjøre det. Dette er hvordan jeg bygget Nordens, kanskje verdens, første strømmetjeneste om kunst på 1, 2, 3 år. Første år. 2017. Enveisbillett fra lesesal til fremtidens kunstformidling. Jeg er nyutdannet kunsthistoriker, ingen fast jobb i sikte, og jeg bygger dette ikke som et selvrealiseringsprosjekt, men for å løse et helt konkret problem som jeg mener at kunst- og mediebransjen har. Mediebrukere under 40 år, de er digitale, de er vant til å velge og vrake. 94% av norske tenåringer strømmer levende bilder daglig. 80% av norske tenåringer ønsker å jobbe med innholdsproduksjon og sosiale medier. Dette er yrkesvalg nummer 1 i 2020. Med bakgrunn i dagens medieutvikling, så tenkte jeg at det er viktig å være der og lage innhold i de kanaler som nå seere og mediebrukere flytter seg til. Så hvor er et naturlig sted å starte? Jo, vi må snakke om internett, vi må snakke om sosiale medier. Hvis du driver med musikk, for eksempel, så er det kanskje best å bruke Instagram, TikTok nå i dag, som er veldig hot, Spotify og SoundCloud, og YouTube. Driver du med nyheter, for eksempel, nyhetsinnholdsproduksjon, så er Twitter et veldig godt sted, også Facebook fremdeles, og Instagram. Så det jeg lærte med helt i starten av dette her, er jo sosiale medier. Ja, men ikke alle. Ikke alle sosiale medier, ikke alle plattformer er egnet til mitt innhold, til min nisje, til det jeg ønsker å skape. Ta YouTube for eksempel. Jeg fant veldig fort ut at YouTube ikke passer for meg. Fordi på YouTube så kan man ikke ta betalt. Man kan ikke ha abonnentinntekter. Man kan ikke få inn midler med folkefinansiering, aka sexy ord, crowdfunding. YouTube er i tillegg svært algoritmedrevet, veldig annonsedrevet, og det passer egentlig ganske dårlig for en som tror på det reklamefri, uavhengige innholdet. Det jeg lærer veldig fort når jeg skal skape min egen strømmetjeneste i en nisjeverden, er at jeg ikke må legge alle egg i samme kurv. Jeg må tenke over hva jeg legger energien i. Hvis du skal starte en egen strømmetjeneste for det du interesserer deg i, så vil jeg anbefale deg å få skapt din egen plattform. Men bruk sosiale medier til å promotere og linke til denne plattformen. Men også her vil jeg anbefale ikke ha reklame, men samarbeid med de beste i bransjen. Jeg driver med kunst. Hvem er best? Jeg får samarbeid med Kode kunstmuseum i Bergen og Sørlands kunstmuseum i Kristiansand. For eksempel. Det er en god boost. Det er en god boost å se at de beste i bransjen, min bransje, kunstbransjen, har lyst til å jobbe med meg. Trenger meg. Allikevel
den beste promoen, topp promo, det jo selvfølgelig anbefalinger fra de som bruker innholdet mitt, de som abonnerer. At de anbefaler det til venner og bekjente. For dette innhold, og dette en kanal som de elsker, og et innhold de tørster etter. Så noe av det første du bør gjøre å skape ditt eget digitale rom som du kan sende folk til. For de som genuint interessert i det du skaper, i det du har lyst til å formidle, at du treffer noen som bygger et innhold som treffer det du har lyst til å lære om og jobbe med, få fagkunnskap og faktisk kanskje også bli bedre i det fagfeltet du selv jobber i. Og det handler jo ikke bare om kunnskapsutveksling og tilpasset og skreddersydd innhold. Det handler jo om kontroll. Det handler om at med et eget digitalt rom så kan jeg også ikke bare skreddersy, men jeg kan gi brukerne av kanalen det innholdet de har lyst til å lære mer om. Og det handler om bærekraft og ha abonnentløsning fremfor en annonsløsning. Et eget digitalt rom med abonnent gir også et realistisk konkurransegrunnlag. Jeg taper veldig fort på YouTube med, mot raske biler og skjønne trutemunner. Men på kunst.no, da kunst med Z, så vinner jeg hele tiden. For hvert eneste klikk, for hver eneste nye abonnent, så vinner jeg. Det en fryd. Andre år. Nå har jeg nevnt abonnent to ganger, og dette det store trikset for å lykkes. Du må tørre å ta betalt. Tørre å ta betalt. Men før det det et par ting du må gjøre. Du må teste og teste og teste. Helt fra starten av så ble jeg utfordret til å tenke smått. Smått. Ikke stort. Begynn med en liten Instagram-konto, for eksempel. Kunstinnhold perfekt for Instagram og omvendt. 65% i en årlig rapport som kom ut, som heter Hiscox-rapporten, oppga at Instagram det første stedet de får, og det første stedet de opplever kunst, men også den sosiale medien de foretrekker å se kunst digitalt. Og møte kunst første gang. Og derfor går de videre. Så Instagram jo betydelig mer, altså stadig mer viktigere for å få kunsten bredt ut. En liten Instagram-konto perfekt å begynne med, egentlig. Fordi, i hvert fall for meg og kunstinnom. Det blir litt som en hobby. Gjøre litt overkommelig for deg selv. For eksempel ta bilder på utstillingsåpninger. Begynne litt sånn å snuse på bransjen og hvem som hva og hvor som hvem. Og når det overkommelig, så blir det også gøy. Og da kan du holde energien oppe. Kanskje du har en hobby allerede, du som ser på. Kanskje du gleder deg hver dag til å komme hjem fra den ekte jobben din, sånn at du kan holde på med hobbyen din. Litt sånn. Start litt sånn. Deretter, tenk videre. Men fortsatt, ikke tenk for stort. Bare tenk videre. Jeg sto i en økonomisk situasjon der det var ingen tid eller rom eller penger til å engasjere et team til å få med meg masse mennesker og bruke masse tid og energi på å overtale de til å bli med og bygge dette her. Så, jeg måtte gjøre alt selv. Jeg måtte filme selv, jeg måtte klippe selv, jeg måtte publisere selv, jeg måtte fikse mitt eget regnskap selv. Alt dette må læres. The grind is not glamorous. Så, det mye du skal finne ut av. For eksempel, dette noe du har lyst til å gjøre? Dette noe du villig til å vie flere år av livet ditt? Kanskje resten av livet ditt til å bygge? Når du har funnet det ut, så det første jeg vil snakke om nå etter det, det betalingsvillighet. Løsningen betalingsvillighet. Jeg vet ikke hva du abonnerer på i dag. Jeg vet ikke hva du villig til å abonnere på i dag.
Men jeg kan i hvert fall si at det veldig lite jeg villig til å betale for av digitalt innhold. Hva Trump twitteret i går? Sorry. Tusenvis av aviser skriver om det samme, verden over. Jeg ikke villig til å betale for støy. Men er det én ting jeg villig til å betale for, så er det skreddersydd, nøye kuratert, faktasjekket, tilpasset innhold til min interesse, til min jobb, til det jeg brenner for, som kan gjøre meg bedre i verden. Det er jeg villig til å betale for. Men så er det dette med det er så mye innhold. Hvordan skal man orientere seg i landskapet? Hvert minutt lastes det opp 300 timer med innhold. Hvert minutt på YouTube. Derfor er det viktig at innholdet jeg produserer er så spisset, men også at det er unikt. At det ikke ligner på noe annet innhold der ute. Og det at folk er villige til å betale for det. Gjerne med et lite underholdningsmonument. Ok, nå har vi liksom kommet, når vi liksom kartlagt litt sånn, hva ulike ting man kan begynne med, hvordan man kan begynne i det små. Men hvordan skal du ta betalt? Hvordan skal du ta betalt? YouTube funket ikke for meg. Så en veldig sånn lav risiko, ingen kostnader og metode å ta betalt, er crowdfunding. Folkefinansiering er det norske ordet på det. Og det er gøy. Det er gøy å se at folk tror så mye på det du gjør, på det du prøver å bygge. Og de tror på deg. At de er villige til å gi deg penger. Andre året mitt, da begynte jeg å teste crowdfunding. Da er vi i 2018. Og det året var jeg også så blakk at jeg til og med skamløst bare folk vipse meg penger direkte. Jeg hadde bare noen 100 kroner igjen å leve for, som varte bare noen par uker. Vær litt skamløs. Tør å by på deg selv, og tør å bygge et sted hvor folk kan også gi deg penger. Vi har Vipps for eksempel i dag. Men det finnes mange plattformer hvor man kan starte folkefinansiering. En annen måte å finansiere dette på i begynnelsen er fond. På godt og vondt, så er min erfaring i hvert fall at det er lettere, mer økonomisk lurt og mer bærekraftig, i hvert fall i starten, å tørre å be fond om hjelp. Ikke offentlige midler. Man kan søke om mer penger. Man får en direkte respons hvis du ikke får penger, og det kan du lære av å ta med deg til neste fond. Men du kommer også direkte på beslutningstagerne. Du kan lettere få et møte, og du kan lettere også presentere deg selv veldig kort til noen som er leder i fondet. Og dette med finansiering tror jeg er noe av grunnen til at folk snubler over til når de skal starte ting, for de ikke tør å ta betalt. Mediegründer, det er det jeg. Kanskje du som ser på ikke er mediegründer. Kanskje du er fast ansatt et sted. Kanskje du er i en etablert bedrift. Men det jeg snakker om folkefinansiering, og tørre å be om penger her og der, selv med Vipps, selv om du er ansatt i en fast jobb med i en etablert bedrift, be om penger. Får du litt fri fra jobben et par uker, gir sjefen deg det. Test et produkt. Test en vinkling. Det skader ikke. Det kan være gøy. Og det kan også være morgendagens tjeneste eller produkt innad i bedriften. For det er ikke alle som har en gründer spirit. Men det skader ikke å spørre, og da får du sjekket markedet ditt. Og det er en lav risiko, og det er mye gøy, og det er mye læring. Høsten 2019... Sånn, nå er vi i tredje år, høsten 2019. Det er jo faktisk et år siden. Da var det for meg alt eller ingenting. Da hadde jeg levd lenge på veldig, veldig lave inntekter.
og hadde stått i mange oppgaver, typ 4 arbeidsstillinger alene, over lang tid. Jeg var litt nærmere å gi opp, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg ga ikke opp. Og det, jeg var ikke nærmere med å gi opp fordi jeg ikke trodde på det jeg gjorde, eller så behovet. Jeg var ikke nærmere med å gi opp fordi at merkevaren ikke var stor, at ikke folk ønsket at dette skulle komme på bena. Det hadde jeg allerede testet med folkefinansiering. Det var folk som ville få dette til. Men for meg var det da alt eller ingenting. Flaks. Jeg kommer i kontakt med et utviklerfirma som heter Keytech i Bergen. De ser meg, de ser potensialet, de ser behovet, og de ser jo også noe som potensielt kan bli et marked for Keytech. Sånne som meg, som ønsker å bygge sin egen plattform, formidle nisjer med abonnement, ikke annonser. Jeg får støtte av et etablererfond, Hordaland fylkeskommune sitt etablererfond, og Keytech. Og de bygger min første nettside. Så rett og slett, med Keytech, blir drømmen om strømmetjeneste realisert. Velkommen til kunst, og velkommen til kunst. Lurer du også på noe om kunst? Denne uken skal det handle om... Ja, hvor er kunst på vei nå, Silje? We are ready! Hva er kunst, og kan du hjelpe oss? Mitt navn er Silje, jeg er kunsthistoriker, grunnlegger og daglig leder av denne kanalen. Og for en reise det har vært. Kunst er en skandinavisk prisvinnende TV-kanal om kunst og kunstbransjen. For deg som har lyst til å lære mer om kunst, enten du kan lite fra før, eller deg som jobber i bransjen. Hvor vi besøker kunstnere i studio for å se og lære om kunsten deres. Vi besøker utstillinger i noen av de mest spennende gallerier og museum rundt omkring. Og vi produserer episoder om kunsthistorien. Wow! Finns du liksom og i Norge? Jeg startet denne kanalen i 2017 av 2 grunner. Jeg savnet TV-innhold om kunst i tradisjonelle medier, og jeg opplever at flere ønsker å lære om kunst, kjøpe kunst og oppleve kunst, men at kunstformidlingen, og da spesielt av visuell kunst, burde gjøres i et visuelt format. Du kan klippe det som du vil, og du kan gjerne til og med klippe det slik at du tar med deg at jeg sier at du kan klippe det som du vil, ja. Er dette perfekt? Nei. Finnes det forbedringspotensialet? Selvfølgelig. Trenger jeg en app, sånn som Netflix har, som jeg kan laste inn alt innholdet mitt, som nå er over 200 episoder, som folk kan laste ned på den fine TV-en sin, og streame rett i stuen? Ja. Vil det koste? Garantert. Er fremtiden uavhengige plattformer uten reklame? Hvordan skal jeg finansiere alt dette her? La meg bare tegne opp et lite bilde, sånn som jeg ser verden, bygget opp av litt statistikk. Når 80%, ganske mange norske tenåringer, ønsker å jobbe med innholdsproduksjon og sosiale medier som yrkesvalg nummer 1, når Schibsted nylig, nå i september 2020, bikket 1 milliard kroner i direkte inntekter fra sine abonnenter, lesere. Når selv en så stor og global aktør som Netflix ikke engang vil ha reklame i sitt univers. Så ja, ja, da tror jeg at fremtiden er uavhengige plattformer uten reklame med tilpasset skreddersydd, deilig, unikt innhold. Nå står jo jeg veldig alene i dette jeg prøver å bygge i, både med at det er bare meg, men også det er ingen andre som gjør det. Så da er jo det store spørsmålet. Hvor er de store institusjonene? Jeg er litt nervøs for å si dette, faktisk. I fare for å motivere potensielle konkurrenter. For jeg har nytt veldig godt, nemlig, av å ikke ha mange konkurrenter. Men
jeg og store deler av det norske kunstmiljøet strengt tatt har kjent på at norske kunstinstitusjoner og norske mediehus har sviktet norsk kunst. Det er alvorlig. Samtidig er Norge det landet i verden nummer én som gir mest penger, offentlige penger, til kunst og kultur. Det er noe som ikke helt stemmer her. Produksjonen stemmer ikke med hvordan det blir presentert ute i samfunnet. Nå er jo kunst en nisje, men virkelig, hvor er de store institusjonene? Sjekk ut dette. Da skal vi til museer, Ida. For Munch-museet det er stengt, men likevel har museet aldri hatt så mange besøkende som nå, sier direktør Stein Olav Henriksen. På nettet strømmer museet omvisninger og andre tilbud, og responsen de får har gitt dem enda flere nye ideer. Welcome to the live stream here from the Munch Museum. Ikke verdens beste lyd eller bilde. Men denne halvtimes nettomvisningen på Munch-museet samlet 50 000 besøkende fra hele verden. And with us today, as a moderator, we have Nina. Det er på høyde med en utstilling som vi kanskje har 3-4 måneder på Tøyen. Her ligger et enormt potensial for å nå ut, og vi kommer til å satse veldig mye på dette fremover. We are now in front of a painting that maybe some of you already know. This is Vampire. Kunstpublikum pleier ikke komme med utrop eller klemme på omviseren. Men på nett ble det masse likes, hjerter og begeistring. Å se maleriet Skrik i en omvisning sammen med folk fra hele verden, syns mange var fantastisk. Vi ser jo det, at det er stor interesse for Edvard Munch overalt. Kanskje var det derfor museumsledelsen tenkte, hva om folk er villige til å betale? Ta et eksempel. Mange kinesere er veldig interessert i Edvard Munch. Hvis 10% av de legger igjen noen få kroner på en digital kunstopplevelse sendt ut fra MOPC, så vil vi ha straks mer inntekter der enn vi har på billettkruka gjennom hele året på Tøyen. Men er det noen som vil betale, selv så lite som en tier, for å se kunst på nett? Silje Sigurdsen jobber med å få folk til å betale for kunstopplevelser på nettstedet Kunst, og hun mener Henriksen har rett. Jeg tror han kan få dette til, men jeg tror Henriksen var villig til å lære hvordan man jobber digitalt og bygger opp et publikum som også er villig til å betale. Da kan han få det til. Jeg tror jo at spesielt nisjeinnhold må komme fra nisjen selv. Ildsjele. Og jeg tror det er fullt mulig. Det har bare vært litt stille før stormen. Og lite visste jeg at stormen også skulle få et navn. Covid-19. Det måtte altså en pandemi til for at de store norske kunstinstitusjonene skjønte verdien av morgendagens kunstformidling digitalt med abonnement. Og dette her med å skape billett, kunstopplevelser på billettsalg, abonnementsalg, hva du vil, det er litt omdiskutert nemlig i kunstbransjen. Fordi, ja, er kunst og kultur bedre på nett enn fysisk? Ta musikk for eksempel. Er det bedre å gå på en live konsert eller å strømme direkte på øret? Både ja og nei. Når jeg er på trening, for eksempel, og står i litt utsatte posisjoner, som jeg helst vil at få andre skal se meg i, så er det faktisk bedre med headset enn at 50 000 står i samme rom. Eller for eksempel hvis du bor i Tromsø, og ikke har flere tusen kroner slengende til å ta en helgetur til Oslo, hvor de fleste kunstutstillinger er, så kan det være bedre med en opplevelse på nett enn i det fysiske. Eller kanskje du har bevegelsesbegrensninger, eller bare begrensninger generelt av fysiske eller psykiske årsaker. Da er det fint at det er et tilbud på nett. Som sagt, jeg startet ikke kunst som et selvrealiseringsprosjekt. Jeg gjorde det for å løse et konkret problem og tilfredsstille et konkret behov. Havet gir, og havet tar. Jeg tror at i fremtiden så vil vi se mer av denne typen strømmeløsninger med abonnement, spesielt for nisjeinnhold. Men jeg har fått et flerårig forsprang. Jeg har klart å bygge sammen med Keytech
et seil som jeg ser slitesterkt, som jeg ser vil komme gjennom stormen, hvis den skulle komme for full styrke. Og det egentlig ganske sinnssykt at jeg har allerede brukt snart 4 fulle år på dette. Men jeg har vunnet uansett om det ikke skulle gå i stormen. Det norske folk har fått kunstinnhold som evig salgbart, som evig interessant. Arkivet mitt helt unikt. Selv ikke NRK har et så stort arkiv fra norsk samtidskunstscene anno 2000-tallet, som massivt sponset av den norske stat. Og det én ting jeg har lært av å bygge min egen strømmetjeneste, som jeg håper selvfølgelig at jeg får flere involvert i ansatte, men det én ting jeg har lært, så det at kanskje spesielt kunstbransjen, som det har vært kuttet mye i tradisjonelle medier, vi må slutte å skille på andre når vi ikke får synlighet. Media gjør hva media vil, men det kan vi også. Vi lever jo tross alt i det 21. århundre. Og hvis jeg kan, så kan du også. Jeg gleder meg hver dag til å gå på jobb, og det det mange jeg skal takke for. Dere vet hvem dere men også selvfølgelig til Keytech, og til alle som abonnerer på kunst.no. Kunst med sett. Takk for at du så på. Takk til Y. Og husk, hvis jeg kan, da kan du også. Lykke til. Så bli med på reisen hvor vi sammen bringer kunnskap og kunst ut til folk, gir de mer smak og hjelper de til å stå sterkere i møte med kunsten, enten det i et kunstgalleri, et kunstmuseum eller i sosiale medier. Du kan hjelpe oss til å bli en bærekraftig kanal ved å abonnere på kunst.no du også. Og da får du tilgang til alle episodene vi lager, pluss flere fordeler. Nå kan du faktisk også gi et abonnent i gave. Sjekk det ut. Du finner all info på kunst.no. Sammen gjør vi det mulig å formidle kunst til deg og andre kunstinteresserte. Sammen gjør vi at flere lærer mer om kunst og kunstbransjen. Og sammen bygger vi en bærekraftig kanal i en tid hvor det kuttes i alt kunst- og kulturstoff i alle redaksjoner. Men ikke her. Vi ses!